En Philip kommer ravende inn på en bar. Jeg setter seg ned og ber om en drink. Pelleus, sier bartenderen. Her serverer vi ikke rusede personer. Philipen forsvinner ut igjen, men kommer snart ravende inn i sidedøra og slår seg ned ved et bord. En dobbel upper, snøvler han. Er du tunghørt eller, sa bartenderen. Philip har ingen adgang. Pelleus. Philipen forsvinner ut igjen, og for oss kommer ravende inn igjen gjennom bakdøra. En dobbel upper, snøvler han. Bartenderen mister besinnelsen. Hvor mange ganger må jeg si det? Du får ingenting å drikke her. Sier Pelleus. Philipen betrakter han med blodskutte øyne og spør. Hvor mange barer jobber du egentlig i? Hvor mye veier du? 62 kilo med briller. Men brillene kan da ikke spille noen rolle. Jo, for uten de kan jeg ikke se vekter. Hvorfor kan ikke jeg bo oppe når Chris bor nær? Jeg blåser i hvem du er. Ta med deg reinsdyra dine og kom deg vekk fra taket mitt. Lille Jonas satt ved kjøkkenbordet og gjorde lekser da hans far kom inn. Pappa, får lærerne betaling? Ja, selvsagt får de det. Det er jo urettferdig, for det er jo vi elevene som må gjøre alt arbeidet. Hvorfor danske og svenskene ved trafikklyset? De tror de er på diskotek. Hørte om kaffen som hadde hjemmelengsel. Den dro tilbake til gamle traktor. Vet du hvordan fotballaget Brann ble skapt? Nei, fordi Lyn slo ned. Si meg, regner det alltid i Bergen? Nei, ikke alltid. Om vinteren hender det at det snør. Hvorfor finnes det ikke isbiter i Sverige? Jo, for de har ikke oppskriften. Har du hørt om heisføreren som ble sagt opp for firmaet skulle trappe ned?